Omvendt statistikk. Kapittel 5. Kontinuerlige stokastiske variabler. Og vi skal i denne videoen se på eksempel på normalfordeling og diskutere litt om det, både det vi kaller tabelloppslag og omvendt tabelloppslag. Så normalfordelingen vi skal se på her er altså noe vi kaller for tabelloppslag, men det er litt gammeldags, så vi skal erstatte det med GeoGebra. Og den andre veien, som også var omvendt tabelloppslag, men som igjen er da tilsvarende gammeldags, så vi kommer til å fokusere mer på GeoGebra i denne videoen her enn det gammeldagse. Og her er eksempelet med en normalfordeling i forbindelse med økonomi. Det er altså antatt at du er kontorsjef i et selskap som produserer motorer til kjøleskap. For å få kontroll på økonomien til selskapet, må selskapet vite litt mer om levetiden til disse motorene. Det viser seg at levetiden er normalfordelt, med forventet levetid på 19,4 år, og da er det mye som er 19,4, og standardavviket på 4,3 år. Da har vi, og sammen med normalfordelingen, så har vi det vi trenger til å faktisk regne ut veldig mye når det gjelder sannsynligheter, og det er det eksempelet her dreier seg om. Hva er sannsynligheten for at motoren fungerer i 12 år eller mindre? Løsning. Sannsynligheten for at motoren fungerer i 12 år eller mindre, hva betyr det matematisk? Jo, det betyr det er denne sannsynligheten som oppgaven spør om. Så dette her har vi da oversatt, det her er tekst. Det har vi nå oversatt til matematikk. Og det er en viktig dimensjon i denne oppgaven her som er litt vanskelig. Så bruker vi bare GeoGebra. Og det vi gjør da, vi må velge normalfordeling. Vi må velge kumulativ, for at vi ser på da at x er mindre eller lik 12, for det var jo det vi ble bedt om å finne. Vi har også at forventningsverdien my er 19,4, og standardavviket er 4,3. Og da ser du at vi bare setter det inn, og så får vi det tallet der. Altså, hvis vi kan se det her nå, der vi ser at vi skal finne x-ene mindre eller lik 12. Jo, da ser vi her at myen her er da 19,3 år. Jeg skriver skikkelig her, 19,3 år. Standardavviket, altså den karen der, den er sigma lik 4,3 år. Og vi skal finne sannsynligheten for at x-en er mindre enn 12, og at det er mindre enn lik 12, altså at det er, da skal vi finne det arealet her nå. Å finne det arealet der, det er da 4,2%. Eller 0,0426, og det er det samme som hvis vi ganger med 100, så er det 4,26%. Men det er helt greit å bare skrive det på den måten der. Og da ser vi det jo ut fra den figuren her, at x-en er mindre enn 12. Det er det arealet her og ned, så du ser at det her er 4,2. Det kan liksom stemme også visuelt sett. Så da er det denne verdien der, som vi bare setter dit nå, og vi bruker da, om det ikke står noe annet, så kan det være hensiktsmessig å bare bruke 4 desimaler. Desimalers nøyaktighet, og det holder å bare skrive det på den måten der. Du må ikke skrive det i prosent, det er i orden å bare skrive det på denne måten, hvis det ikke eksplisitt blir bedt om det. Hvis vi hadde gjort det på gamle måten, da ser du at det er veldig mye mer som må gjøres. Det er alt dette her. Jeg bare nevner det nå slik at vi vet hvordan vi har gjort på gamle måten. Da ser vi at her må vi da standardisere, og så må vi sette inn tallene, og så ser vi at oi, her får vi et negativt argument, men det vet vi at vi løser med 1 minus av symmetrigrunner, altså 1 minus det positive argumentet, fordi vi vet at g av z pluss g av minus z, sånn som dette her, det er lik 1. Og da, hvis vi da setter den der over på andre siden, så får jeg g av et negativt argument, er lik 1 minus g av z, sånn som dette her nå. Så det å få et negativt argument, ja, hvordan løser vi det? Jo, det er samme som 1 minus det positive argumentet. Og det er det vi ser her nå, hvis vi tar det i rødt, at
det negative argumentet. Det er da 1 minus det positive argumentet, 1,72 positivt, men det her er minus 1,72. Og så må vi gjøre tabelloppslag på 1,72, og det blir der og der og sånn, så det blir dette tallet der, som vi har slått opp i, og så får vi dette tallet. Men det her bare nevner i nå, for at det her er gamle metoden, og nå er vi mer moderne, vi har GeoGebra, derfor så holder vi oss til det. Men da, jeg vil bare forklare hvorfor det er veldig mye tabelloppslag ute på nettet, hvorfor det er tabelloppslag og tabeller i bakerste boka. Det er mer av historiske grunner, men det er greit å vite også hva vi mener med standardisering som har blitt gjort her. Hva er sannsynligheten for at en motor fungerer 25 år eller mer? Jo, løsning. Da vet vi at det der, sannsynligheten for at en motor fungerer 25 år eller mer, betyr matematisk sett dette her. Så det her er matte, og det her er tekst. Og da gjør vi som før. Vi slår opp i GeoGebra, velger normalfordeling, kumulativ fordeling, og velger da denne, slik at vi kan ha x større enn her, ser du. For det løvegapet her er jo da mot x-en, så x-en kan være større enn 25. Sett inn 25 her, og så får vi svaret her nå. Vi kan visualisere det i GeoGebra, og da ser vi at her igjen da er jo my lik 19,3 år. Og vi vet at standardavviket, den der, halvbredden om du vil, er 4,3 år. Sånn som dette her, som sier hvor bred fordelingen er. Og da, sannsynligheten for at vi da levetiden mer enn 25 år, det er da dette arealet. Og det regner GeoGebra ut for oss, og da får vi svaret, det der, altså at det er da 0,0964. Og det er som sagt greit å ha bare 4 desimalers nøyaktighet, hvis det ikke står noe annet. Så her ser vi da at det liksom, når vi visualiserer på den måten her, så ser vi at det stemmer liksom med intuisjon for 25 år. Ja, det er noe sånn som dette her. Ja, at det er litt under 10%, det høres fornuftig ut. Så det her er ca. 10% av det totale arealet under grafen. Og da får vi en feeling i mye større grad når vi bruker GeoGebra og får den her gratis på kjøpet, visualiseringen. Det er veldig hensiktsmessig. Igjen så ser vi at det her er gamle måten. Med tabelloppslag, og da må vi igjen standardisere og gjøre tabelloppslag her nå, og det er hvorfor, og der er det en liten feil jeg ser i, men jeg har ikke tenkt å rette det, for dette her er ikke det som er det vi kommer til å fokusere mest på, men da ser dere hvor mye mer arbeid det er da, å gjøre på gamle metoden og tilhørende tabelloppslag, men i dag har vi datamaskiner og GeoGebra, så da går det mye raskere. Hvis den der er 130, så skal det være 130 der. Ok, da går vi til neste. Hva er sannsynligheten for at en motor fungerer mindre enn 10 år, men fungerer mer enn 10 år, men mindre enn 20? Altså ligger mellom 10 og 20. Så den sannsynligheten da, løsning, blir det her. Så da har vi igjen da, oversatt fra tekst til matematikk, og at x-en da ligger mellom 10 og 20. Så dette her er uttrykket som oppgaven ber oss om å regne ut. Igjen så velger vi i GeoGebra normalfordeling, vi velger kumulativ, og så velger vi dette alternativet, for da ser du at vi får det på sånn, skal ligge mellom i et intervall fra 20, som vi plottet inn da, og 10. Så sannsynligheten for at det da ligger mellom 10 og 20 år, det er da 54%. Og da ser vi at det er mellom 10 og 20 år, det blir altså det her. Når tyngdepunktet er da, det var 20 og så var det 19 da, så det er der. Tyngdepunktet my er da 19,3 tror jeg. Og da ser vi at det blir der nå, og da er det dette arealet her vi da skal regne ut, som blir da 54%, og det ser vi at det er omtrent halvparten. Og da setter vi bare det tallet der inn dit nå, og tar 4 desimalers nøyaktighet, altså ca. 54%. Så det at dette her er grovt sett halvparten av det totale arealet, det ser vi egentlig med den blotte øye. Så det er da omtrent 54% sannsynlighet for at levetiden til kjøleskapmotoren er mellom 10 og 20 år.
Atter en gang. Her ser vi da at vi har igjen gjort en feil der, da. Men det er veldig mye arbeid å gjøre det med veldig mye arbeid å gjøre det med den gamle metoden. Og da ser du også at vi får litt feil her, for at dette er GeoGebra. Svaret som vi hadde, og det er riktig på 4 desimalers nøyaktighet. Og her ser du at vi har gjort flere forskjellige tilnærminger, så gjør det at vi har fått et litt feil svar. Og derfor så er det faktisk av flere grunner bedre å gjøre det med GeoGebra. Men for kompletthets skyld og historiske grunner, så tar jeg med hvordan det bare viser hvor mye arbeid det er å gjøre det med gamlemetoden. For å fremme salget av sine motorer ønsker selskapet å gå ut med en levetidsgaranti. Denne garantien går ut på at kunden kostnadsfritt får ny motor dersom den ryker innenfor garantitiden. Hvor mange års garantitid kan selskapet gå ut med dersom det ikke ønsker å erstatte mer enn 2% av motorene? Da, løsningen her er litt vanskelig, for her må vi selv introdusere en XG, som er den ukjente garantitiden som vi skal finne. For det er den garantitiden som oppgaven spør om. Så selv om X her er en XG til å si, så er det X er altså en tid. Tid er også den garantitiden som vi kan gå ut med, men det er den 2% her som da de bestemte seg for, og det er den 2% her som bestemmer hva den garantitiden da skal være. Hva de kan gå ut med i reklama. Så dersom selskapet ikke ønsker å erstatte mer enn 2% av motorene, så betyr det at levetiden må være mindre enn den garantitiden, og sannsynligheten for det er 2%. Og det er dette som er det vanskelige. Nemlig at det som står her, dersom selskapet ikke ønsker å erstatte mer enn 2% av motorene, så betyr det dette her. Og dette er et kjempevanskelig steg som er viktig å prøve å få med seg. Altså sannsynligheten for at levetiden er mindre enn en garantitid, den er 2%. Så det vi ønsker å finne er XG, eller ikke ønsker å finne. For det er den tida oppgaven spør om. Så da har vi på en måte sannsynlighetssvaret, men vi skal finne argumentet. Og det var det vi historisk sett kalte omvendt tabelloppslag. For da har vi, det er en omvendt problematikk. Altså vi har sannsynlighetssvaret, men vi skal finne argumentet. Så sånn sett så er det en invers oppgave. Og det ser vi da at hvis x-en her skal være 2%, så ser vi at den lille hanen her, det er bare disse få motorene der som ryker ganske tidlig. Så det her er da 2%. Og da er spørsmålet, hva er den der? Det kan vi nesten se fra figuren, men det er en egen kommando for dette her. Så vi kan ha kommandofeltet som heter invers normal, og nå må vi sette inn for min, som i vårt tilfelle er da 19,3 år. Og vi må sette inn for standardavvik, som i vårt tilfelle er 4,3 år. Og så må vi sette inn sannsynligheten, som er da 0,02 i vårt tilfelle. Og når vi gjør det, altså vi setter inn for min 14,4, hva var det, ja? Kanskje jeg har skrevet feil her nå, men 14,4, det er greit. Og så standardavvik 4,3, og så setter jeg inn for 2%, for det er jo den der. Og da får jeg 10,56 eller 10,57 år. Med andre ord, la oss ta bare en desimal her da, 10,6 år. Så da har vi funnet den der nå, og da ser vi at konklusjonen blir at dersom selskapet ikke ønsker å erstatte mer enn 2% av motorene, så må selskapet maks gå ut i reklama og si da at levetiden er da maks 10,6 år. For da vet de at da er sannsynligheten for at da er det bare 2% av motorene de trenger å erstatte. Så da oppsummerer vi dette her. Normalfordeling, det er da det vi tidligere kaller tabelloppslag og omvendt tabelloppslag. Det ene er bare det inverse problemet i forhold til det andre. Det er vi mer moderne i dag og har en GeoGebra-løsning på det. Og da ser vi at vi
løser det på den måten her, og da har vi en visualisering. Når det gjelder omvendt tabelloppslag, så gjør vi det i kommandofeltet, og da ser vi at vi bruker invers normal. Det kan, her er det i engelsk, men dere kanskje har norsk dere, så det står kanskje invers normal med dere uten den en. Og da setter vi inn sigma, nei, forventningsverdien, sigma og den prosenten vi ønsker, og da ser vi at vi får gratis en visualisering på kjøpet.